President, takk til representanten Farahmand som reiser et viktig spørsmål. Og svaret det bør være rimelig enkelt. Norsk lov åpner for muligheten til å gjennomføre sanksjoner på individnivå, og flere av våre allierte, også i EU, jobber med å innføre sanksjoner mot individer i revolusjonsgarden og Baath-militsens ledelse. Bør ikke vi i Norge gjøre det samme? Selvfølgelig bør vi det, og det er gledelig at regjeringen omsider har valgt å følge våre allierte. Det er gledelig fordi vi skal kunne se oss selv i øya og våre barn i øya og kunne si at jo, vi kjempet med dem. For meg så handler det om at jeg skal kunne se mine døtre i øya og si at vi kjemper med våre iranske søstre. Spørsmålene er jo grunnleggende enkle. Et oppriktig ønske om et fritt samfunn, med like muligheter for alle, med like rettigheter for alle, med reell likestilling, med mulighet til å forme egen fremtid og skape seg et eget liv. Noe så enkelt som å ta egne selvstendige og opplyste valg. Det handler om å øyne håp om en fremtid med økonomisk så vel som sosial bærekraft. Det Iran vi får et blikk inn i på nyhetene nå om dagen, har ingenting av dette. Det kan vi ikke leve med. Det er en usunn og farlig utvikling som påvirker også oss. Det bidrar til mer uro i en ustabil verden. Det påvirker noen områder på kartet der vi helst vil ha mer ro og orden. Det setter negative krefter i sving som påvirker vår hverdag. Kanskje ikke i dag, men om litt og i ganske nær fremtid. Dessuten påvirker det barna og unge. Våre barn og unge. Hvilken verden skal de vokse opp i? Mitt ønske er, som jeg antar er et ønske vi alle deler i den salen her, er at de skal vokse opp i et fritt samfunn med sunne verdier. De skal ha like muligheter som alle andre på sin alder, uavhengig av hvem de er, hvem foreldrene er, hvor de bor, om de er født rike eller fattige. Jeg vil at de skal kunne oppleve sosial mobilitet, ta utdanningen de drømmer om, og som samfunnet trenger, forelske seg, jobbe og drive verden fremover. Og det er jo dette, akkurat det kjempes for i Iran nå. Og hvem er det som kjemper? Jo, det er studenter og skoleelever som har dannet ryggraden i de demonstrasjonene. De har nemlig fått oppleve regimets vrede på mange plan. De kjenner frykten ekstra hardt. De trues med utestengelse fra nasjonale prøver. Det vil hindre dem i å kunne ta universitetsutdannelse. Gjennomførte nasjonale prøver er nemlig opptakskrav for universitetet. De trues med utestengelse fra skolen. Det vil frata dem fremtiden, for de vet at morgendagens samfunn bygges på kunnskap og kompetanse. De vet at uten utdanning har de tapt, og det nekter de å godta. De iranske sikkerhetsstyrkene har gått til angrep på universitetene, og det beviser jo to ting. Det beviser regimets frykt for kunnskap og en opplyst befolkning, og det beviser viktigheten av kunnskap. Lærere og professorer er arrestert, og det beviser nøyaktig det samme. Hvordan en opplyst befolkning truer regimet fordi de vet at deres verdier og styringssett aldri vil bli akseptert. Elever og studenter opplever å bli tvunget til å delta i demonstrasjoner til støtte for det iranske regimet. Det er frihetsberøvelse og en trussel mot deres fremtid. Vi lever i en urolig tid. Det sies hver dag, mange ganger fra denne talerstolen. I den situasjonen Europa og verden befinner seg i nå, bør vi på ingen måte nøle med å være klare i talen mot de som kjemper mot sunne, demokratiske rettigheter. Noe så enkelt som like muligheter, lik rettferdighet og frihet. De kjemper for sin fremtid, og de kjemper for vår fremtid. Takk.